Skal vi ta det huset der, eller? Ja, vi kan ta det. Det går fint. Satser på at vi får noe digg i Jordland, kanskje? Ja, det ser ut som at det er hjemme her. Herregud. Gå ned, da. Jøss, er det ikke nissen som er ute og går julebok? Ja, det er jul, hellige jul. Engler daler ned i skjul. Ja, det var kjempebra. Skal jeg vente litt? Skal jeg gå og hente nå? Tusen takk, tusen takk. Det var bare hyggelig. God jul. God jul til deg også. Vi fikk godteri nå igjen. Er det mulig? Jeg har hatt på nissegrøt, herregud. Fjorda nissegrøt. Mye bedre. Så godt, så enkelt. Dette er det siste huset vi tar, da. Ja. Hvis vi ikke får fjorda nå, så har det bare vært bortkastet alt sammen. Dette her tok lang tid, altså. Skal vi gå? Nei, ikke. Ja, kanskje. Nei, der ser det ut som at det kommer noen. Der, ja. Neimen, så fine gutter dere var da. På låven sitter nissen med sin julegrøt. Så god og søt, så god og søt. Han nikker og han smiler, han er så glad. For fjolene vil han gjerne ha. Jeg tror ikke jeg har noe batteri, men jeg skal gå og se om jeg har noe liggende langt bak i skapet her, altså. Beklager, jeg hadde ikke noe godteri, men jeg hadde litt fjola nissegrøt. Jeg håper det kan falle i smak. Ja, det holder. Tusen takk. Bare hyggelig. Jeg visste ikke at fjola nissegrøt var så populær for tiden. Jo, det er det. Det er helt inn. Helt toppers. Dere får ha fortsatt god tur, da. Ja. Come on, come on, love is all up. Mest vellykka julebok som vi noen gang har gått, altså. Ja, jeg er helt enig. Vi har fått fjolene risgrøt. Ja, og kan vi bare ete. Så godt. Så enkelt. Er det ikke nissen? Jølge! Faen! Hei, er det ikke julebukk, gutterne? Er det ikke julebukk? Nei, jøss, er det ikke jule... jøss, er det ikke jule... La det jul, hellige jul. Skjønne, stoppen!